Vi går mot et kjempeunderskudd av boliger hvis vi ikke får opp dampen i boligbyggingen nå, mener Høyre. Er da løsningen å bygge mindre og tettere som partiet vil? Og i går kveld fridde MDGs Sirin Stav til Høyre i Oslo. Men mannen hun frir til sier tvert nei. Så hva er hennes plan? Først til boligsituasjonen. I går kom nedslående tall fra boligbyggerne som viste at igangsetting av nye boliger har bremset kraftig opp. Bare i løpet av det siste året har byggingen av nye leiligheter blitt halvert. Mudassar Kapur, boligpolitisk talsperson for Høyre. Du frykter kjempeunderskudd av boliger til særlig unge. Hvilke følger kan det gi? Altså, bolig og boligbygging er jo alltid viktig, og selv om det nå er økonomisk usikkerhet og folk holder igjen, så er det viktig at kommunene ikke tar en pause i reguleringen av nye tomter, fordi etterspørselen vil være forbigående lav, og da kan vi komme ut på andre siden, hvor vi sitter med tomteunderskudd i stedet for tomtereserver. Det vil da føre til boligmangel og en dobbeltsmell ved at boligprisen vil øke enda mer på toppen av det de allerede har gjort. Dere i Høyre mener jo at noe av dette problemet kan løses ved å tillate bygging av mindre leiligheter. Da snakker vi under 35 kvadrat. Forklar. Det er jo, vi ser i hvert fall på markedet med stor bekymring. Vi ser at det stadig blir vanskelig for folk å komme inn i boligmarkedet. Og en av hovedårsakene til det er jo boligmangel. Og da mener vi at i stedet for å ha rigide normer og reguleringer som hindrer oss å bygge mer av det folk etterspør, så bør man heller kunne ha mer fleksibilitet i enkeltprosjekter, mer variert boligbygging, få opp byggetakten og dermed ned prispresset i markedet. Og det vil føre til at flere kan oppnå boligdrømmen. Det er ikke bare å bygge smått. Vi har med oss tidligere forsker ved NIBR her i studio som har forsket på nettopp det å bo i disse små boligene og hvordan de fungerer. Jon Guttu, velkommen. Takk for det. Hva kjennetegner disse boligene? Disse boligene er jo først og fremst små, men ikke nok med det. De ligger ofte i veldig tette områder. Og man har også ordnet seg sånn at de store leilighetene ofte ligger på toppen, og nedover i etasjene så blir leilighetene mindre og mindre. Det vil si mindre sol, mindre utsikt, skyggefulle leiligheter, og det dreier seg jo også da om ensidig orienterte boliger. Boliger som kanskje kan ligge mot nord eller nordøst, og aldri få et solglimt inn i boligen. Dere har jo forsket på denne boligtypen og snakket med mange som bor i de. Hva forteller de dere? Nei, du, først og fremst så ønsker jo folk å komme seg bort og få seg noe som er bedre. Og med bedre så er det delvis det jeg nevner med sol og utsikt. Mm. Men selvfølgelig det med størrelsen betyr veldig mye for folk. Mm. Så dette blir jo da midlertidige boliger. Og midlertidige boliger er veldig greit for studenter og andre som bor midlertidig, men å tilrettelegge for permanent opphold i disse knøttsmå boligene, det mener jeg er en helt gal vei å gå. Men det du sier er at de du har intervjuet, det første de tenker på at de vil ut av disse leilighetene? De vil gjerne ut og få noe primært større og selvfølgelig bedre. Og når de tenker på større, så hvordan ordner folk seg i disse småboligene? Det er veldig krevende å bo på en ettrom over lengre tid og med minimal lagringsplass. Så det vi så, det var jo at ting var stuet inn overalt hvor det var mulig å putte en skoeske. Og det var jo ikke plass til både spiseplass og sofa, for eksempel. Man måtte velge enten eller. Så rett og slett bruksegenskapene, de er veldig dårlige i de småboligene. Hvor tenker du at vi er på vei med dagens boligbygging og med det forslaget fra Høyre her om å tillate enda mindre boliger? Ja, nei, jeg synes det er veldig trist. Det er en dyster fremtid vi går i møte hvis disse boligene stadig skal bli mindre. Det blir tilbake til 30-tallets hybelhus, rett og slett. For der hadde man boliger på den størrelsen, eller hybler da. Og når vi tenker tilbake på tiden etter krigen, hva Norge maktet da, det er virkelig imponerende. I en fattigslig etterkrigs-Norge så satset man på treromsboliger for alle. Mm. Men da, hvor fristende er det for Høyre å tillate
disse små boligene når du hører hva forskerne forteller? Hvis virkeligheten var slik som forskeren sier, så hadde jeg også vært bekymret. Men det vi har tatt ordet for er at i Oslo, for eksempel, så må vi legge til rette for mer variert boligbygging. Cirka halvparten av husholdningen i Oslo er enpersonshusholdninger. Veldig mange sliter med å komme inn i boligmarkedet, og vi bygger for lite av det som etterspørres mest. Så det vi tar til ordet for, det er at vi må ha variert boligbygging, ha mer fleksibilitet i utbyggingen, og gjøre dette i et godt samspill mellom kommune, innbyggere og utbyggere. Så jeg mener at dette vil bidra til å dempe prispresset, få flere inn i boligmarkedet, og det er tross alt slik at det må da være bedre å være med på boligreisen enn å bare bli stående utenfor og betale dyre husleier, og heller komme seg inn i boligmarkedet, og så bli med i velstandsveksten, som det norske selvdemokratiet har vært en suksess og et bevis på. Grete Wold fra SV, hva tenker du på det forslaget som nå ligger på bordet, i særlig Oslo da, hvor dette er aktuelt, å gå ned på størrelse på disse leilighetene? Jeg synes jo at det bør være en vekker, det som forskningen nå viser, nettopp at dette her er ikke gode bomiljøer, dette bygger ikke gode nabolag, og vi er ikke uenige med Høyre i at vi ønsker et variert boligmarked, og at det er mange enslige i Oslo, det er et faktum. Men med variert så må vi jo nettopp gå inn og regulere utbyggerne slik at det faktisk blir variert. Det vi ser er jo at når vi slipper opp for at utbyggerne kan bygge så lite som mulig og få så store profitt som mulig, så er det jo nettopp kun mindre enheter, og da snakker vi om veldig små leiligheter som blir beskrevet her, og da får man et gjennomtrekk, man får et dårlig bomiljø, man får nabolag som ikke er trivelige, og ikke minst så får man situasjoner hvor kanskje små barn blir boende en veldig kort periode, og så er nødt til å bli revet opp og flytte videre. Men hvis en single person sier, ja, jeg vil heller bo trangt, jeg kan bo på 20 kvadratmeter for å slippe å pendle fra for eksempel Jessheim eller Drammen, hva sier du til han eller hun da? Jeg sier at vi ønsker å legge til rette for at alle skal ha gode boliger, og jeg kjøper ikke helt historien om at det er hyggelig å bo på 20 kvadrat. Jeg tenker at det er alt for lite for å klare å skape seg et liv. Så må vi selvfølgelig legge til rette for en boligbygging, og ikke minst et marked som gjør at flere kan komme inn på markedet, også i Oslo. Vi trenger arbeidskraft også i byen, men da må vi også legge til rette for at mennesker kan bo her og over tid. Vi må bygge livsstilsleiligheter, vi må bygge boliger hvor folk ønsker å skape seg et liv og en familie. Vil også dere legge opp til et bomiljø her, både som SV og forskeren sier, som fører til gjennomtrekk og folk som egentlig bare vil flytte ut? Er det løsningen på boligkrisen? Vi har nettopp presentert mange gode løsninger på boligmangelen. Vi har nettopp fremmet et representantforslag i Stortinget som både skal legge til rette for å få opp byggetakten, raskere saksbehandling, raskere reguleringer, forenkle plan- og bygningsloven og i god dialog med kommunene. Samtidig som vi ønsker å hjelpe flere inn i boligmarkedet gjennom leie til eie, deleie, styrke Husbanken. Men det dette handler om, det er jo at vi har et boligmangel, altså vi har en boligmangelsutfordring i de store byene, og da må vi legge til rette for at vi får bygd flere boliger, dempe prispresset, få flere inn i boligmarkedet. Og du har en variert boligmasse som svarer på hva folk både etterspør og har råd til. Det er det viktigste argumentet akkurat når det gjelder denne normen. Men jeg synes at det som mangler i SVs analyse her er at man tar ikke inn over seg det store problemet som ligger at alt for mange står utenfor boligmarkedet, og det er de vi må få inn, og da må vi kunne ta flere grep på en gang. Mål. Jeg tenker nok at det vi må adressere er det som faktisk er det virkelig store problemet nå, og det er jo at det faktisk er 10 000 ferdigregulerte boligformål i Oslo. Utfordringen er at det bygges ikke på de, fordi man får ikke solgt de. Ja, så hva skal dere gjøre? Da må vi gå inn med det som vi ønsker å bruke, nemlig politiske og økonomiske muskler til at kommunen kan kjøpe opp flere boliger. Vi er godt i gang i Oslo med ulike modeller, nettopp for å kunne kjøpe opp, ta større del av markedet, og samtidig da sikre utbyggerne at de får solgt boligene sine, sånn som vi får omløpshastigheten i gang. Det er ikke slik at saksbehandlingen i dag er for treg, ting er ferdig regulert, men markedet må ha en hjelp til å faktisk få boligene ut til de menneskene som faktisk står i kø for å ønske å bo i Oslo sentrum. Nå er det jo dere, nå er det ikke du som sitter i Oslo bystyret her, men ditt parti kommer til å overta sannsynligvis byrådskontorene, og hva vil dere gjøre? Tror du bruke mer av de kommunale midlene til å kjøpe opp boliger til fremtidige Oslo-borgere?
Høyre som parti har vært veldig tydelig på at vi mener at det siste vi trenger i et boligmarked hvor det allerede er trangt å komme inn, man ofte taper budrunder når man er førstegangskjøper, det er en kommunal boligaktør som går inn og driver prisene opp. Jeg synes at kommunen heller kunne brukt de pengene på å for eksempel legge til rette for at plan- og byggestaten i de forskjellige kommunene kan jobbe raskere, få mer digitalisering, raskere planprosesser, mer regulering. Kommunens rolle er å legge til rette for mer boligbygging og ikke bli en boligaktør selv og drive prisene oppover. Jeg er ikke bekymret for at kommunen skal drive prisen oppover, tvert imot. Det er jo akkurat det vi ønsker å forhindre. Vi ønsker å kjøpe opp boliger som gjør at det er flere som nå per i dag ikke har muligheten til å komme på boligmarkedet. Det kan ikke kun være de sterkes rett som har mulighet til å bo i hovedstaden. Det skal også andre og yrkesgrupper som vi faktisk trenger i byen også har muligheten til. Så vi ønsker jo å fortsette de gode tiltakene som vi allerede er i gang med, og det håper jeg jo Høyre også fortsetter med, og det beroliges meg jo litt her, at man ønsker å fortsette med fra leie til eie, fra etablere boliger, og at man ønsker å også ta mer kontroll på boligmarkedet, og så er jeg litt bekymret for om Høyre faktisk kommer til å videreføre det gode arbeidet som er gjort i Oslo nå, eller om man nå ønsker å sette en brems på det og la markedet på nytt ta full kontroll, og vi ser at det har dessverre ikke nådd frem. Tiden vil vise dette forhandles det også om i rådhuset, vet jeg. Takk til deg, Grete Wold, og takk til deg, Mudassar Kapoor, og til deg, Jon Guttu, tidligere forsker ved NIVA.